Mitt navn Noah Sjø, og jeg har jobbet i mnemonic i over 6 år, og jobber til det daglige med EDR-løsninger. Og det inkluderer implementasjon til teknisk rundt det, og byggeprosedyrer og opplæring rundt EDR-produkter. I tillegg så jobber jeg også som en sikkerhetsanalytiker på SOC, som andre og trelinje, samt telefon bakvakt. I dag tar jeg for meg et av presentasjonene innenfor mnemonic webinar series, og da spesifikt på beskyttelse av endepunkter ved hjelp av Argus Endpoint Responder, og som ganske aktuelt i disse dager. Følg oss gjerne på LinkedIn og mnemonic.no/webinars. Der vil det komme informasjon om eventuelle fremtidige webinarer. Så vil jeg nevne på at vi har kollegaer i chatten på høyre side. Så hvis dere har spørsmål, klikk på fliken questions og still spørsmålene der. Spørsmål som de har mulighet til å løpende gjøres der, og eventuelt med dypgående komplekse spørsmål blir bidresendt internt, og så tar vi gi selvfølgelig oss og følger det opp etter webinaret. Om dere ønsker et kopi av slideset eller opptak av webinaret, så kan dere ta kontakt med oss etter at webinaret avsluttet, og så kan dere sikkert få en kopi av det. Som dere kanskje har lagt merke til, så slideset på engelsk, men jeg tar det selvfølgelig presentasjonen av eller webinaret på norsk som annonsert på våre nettsider. Utfordringer med bruk av hjemmekontor, og da spesifikt med tanke på endepunkter. I disse dager så vi har rett og slett for eksempel på SOC observert en betydelig nedgang i trafikk og monteringstrafikk som vi ser på nettverkslaget, som følge av at folk tar med seg endepunktene sine ut av det som tradisjonelt perimeter, og det dessverre senker detektionsmulighetene våre for på sikkerhetssensor. Og klientene ikke nødvendigvis beskyttet i like stor grad når klientene utenfor dette perimeteret. Eksempel på dette VPN split tunneling, hvor man har trafikk som går via VPN-ene inn i organisasjonen, og dermed har den like gode deteksjonen, kontra det som går rett ut på internett, og som man rett og slett ikke har synlighet på nettverkslaget. Og det gjør at man potensielt ikke kan detektere ondsinnet trafikk som måtte passere. Et annet aspekt som man kanskje ikke tenker så veldig nøye på, men absolutt viktig, at man potensielt ser på ganske dårlig sikkerhetstilstand på de ulike hjemmekontorene. Folk bruker hjemmerutere. De regelmessig patchet? Blir de patchet i det hele tatt? Snakker vi om feilkonfigurasjon som fører til at endepunktet rett ut på internett, den sett. Vi har sett eksempel på dette i SOC-analysen, hvor vi har observert endepunkter som har tatt ut og til hjemmekontor, som dessverre har hatt et feilkonfigurert nett, som gjør at sårbarheter som i utgangspunktet var beskyttet av helt vanlig type nettverkskonfigurasjon, plutselig eksponert, og en kompromittering etterfulgte. I tillegg så disse hjemmenettverkene, de stort sett flate, og det betyr at de deler nett med Internet of Things, altså ting som maskemaskiner, støvsugere, telefoner, TV-er, og dette absolutt noe som øker risikoen med endepunkter som plasseres i slike nett. Ellers så øker, ved å ta i bruk hjemmekontor, så øker rett og slett terskelen for å utføre analyse, og spesielt med tanke på tid. Eksempel på det forensics, og gjør rett og slett responsen og tiltak vanskeligere. Veien lengre for å utføre og gjøre dette skikkelig. Så hva skjer hvis et endepunkt kompromittert? Hvilke prosedyrer har man, og har man noen plan for det? Forbyr man da kanskje brukeren fra å bruke datamaskinen? Hvordan skal da brukeren jobbe? Kjernen i det hele blir da å balansere opp nødvendigheten av analyse på brukers datamaskin, og sikkerhets- og risikoen rundt det, samt muligheten for brukeren i å utføre sitt arbeid. Endpoint detection and response. Her har jeg inkludert Gartners definisjon på hva et EDR-produkt og har valgt å utheve ut det som det vi mener
de viktigste karakteristikkene ved EDR. Mulighet til å hente og lagre systemnivås endpunktsdata. Detektere på mistenkelig endpunktsaktivitet. Berikelse av kontekstuell informasjon. Det for eksempel hvilke brukere som har logget på, hvilke IP-adresser har vært observert assosiert med den maskinen, og så videre. Og det siste, isolere endpunktet og respondere for øvrige, som dekker inn det responsbiten av EDR. Dette en reiterasjon av det samme som forrige slide, men brutt ned I litt enklere bestanddeler. På venstre side har vi detektion, på høyre side har vi respons. De første to punktene som nevnt, lagring av endepunktsdata og detektionsmekanismer. Og de må da være fleksible nok til å fungere fra dag til dag operasjon, men også ved hensynshåndtering, hvis det skulle vise seg være nødvendig. I tillegg, utredet I oransje på neste side, så det spesielt viktig at data, endepunktsdata, tilgjengelig for analytikere på en fleksibel, smidig måte, slik at veien og terskelen for å utnytte analyse kort, og det ikke skaper store utfordringer når dataene trengs som mest. Data som ikke blir sett på jo tross alt ikke så veldig nyttig å samle inn. På høyre side har vi respons og kapabilitetene rundt det, så som nevnt, isolasjon av endpunktet, I dette tilfellet, altså isolere det fra nettverket, kan være relevant I ormutbrudd, eller ormbare type sårbarheter, eller for eksempel ransomware, løsepengevirus. Direkte aksess til endpunkter, og da typisk snakker vi om shell-aksess rett til endpunktet som en analytiker anslag. Og det muliggjør for eksempel utforskning av API-systemet, nedhenting av spesifikke enkeltfiler og bruk av verktøy. Det spesielt nyttig for eksempel hvis man mistenker webshell, og det vanskelig med andre mekanismer å virkelig grave seg ned og finne bevis på at webshell til stede, men dette et eksempel på et tiltak som gjør det mulig og kategorisk og mer gravende dykke ned I muligheten for å se på om webshell til stede. I tillegg så har det da selvfølgelig ekstern mulighet for å drive triaging og med forensics, selv om man ikke, og da trenger man ikke da hente inn endepunktet og forstyrre brukeren, og fasiliterer dermed dypanalyse ekstern fra. Jeg skal ta for meg et scenario som belyser analysen og nytteverdien I å ha et EDR. Man starter kanskje med en IP-adresse som varslet fra lokalt nasjonalt CERT. Sier kanskje at IP-adressen observert I bruk av en avansert trusselaktør, og vi har sett den så mange bytes og på denne porten. Vi har ikke noe mer informasjon, men jeg ønsker at dere tar og kikker nærmere på det, så på at det enten en fast positiv eller iverksette tiltak for å på en måte få dette håndtert. I utenfor EDR så vil man kanskje fort tenke på da må jeg kanskje analysere nettverkslogger, rammelogger, se på netflow, forhåpentligvis samlet I et CM så man slipper å gå til hver løsning. Med EDR så har man I større grad mulighet til å se på hva det som kilden til nettverksaktiviteten. I dette tilfellet så kan man tenke seg at det en eksekverbar fil y.exe plassert I Windows/temp, som en temporær midlertidig lokasjon I Windows. I utgangspunktet ganske mistenkelig, og nå har jeg gjort det ganske åpenbart at dette malware med kode. Men desto mer interessant hvis man tar en titt på hva som har eksekvert denne filen, så ser man kanskje at ja, her det PowerShell som har eksekvert denne kjørbare filen. Om man ser på trafikken eller aktiviteten rundt PowerShell og finner kanskje ut at ja, denne har vært I kontakt med Dropbox, som I utgangspunktet en legitim fildelingstjeneste på nett. Men her det kanskje da brukt til å stage og dermed distribuere ut skadevare. Lenger opp I prosess 3 så ser man kanskje at her Windows.exe, som Word, eksekvert VScript, som indikerer forekomst av VBA-scripting I Word-dokumentet, som igjen har eksekvert PowerShell. Ok, så da ser man at et Word-dokument involvert, og så finner man kanskje ut at det Word-dokumentet som åpnet, det skrevet I disk av Outlook.exe. Og her har man nok informasjon til å gjøre seg opp en hypotese om at det kanskje en bruker som har klikket på en phishing-e-post, sett på åpnet Word-dokumentet, på en eller annen måte eksekvert koden I dokumentet, som igjen da har kjørt PowerShell, lastet ned noen kode, og da eksekvert
omsendte kode som til slutt har tatt kontakt med kontroll- og kommandtrafikk. Mer interessant derimot, og det viktig å påpeke, at man også ser muligheten til å analysere det som har skjedd I etterkant. Hva det, hva konsekvensene? Hva har den omsendte koden foretatt seg? Hvilke filer har den rørt? Har den pakket en haug med filer og sendt ut av nettverket? Har den kanskje fått tilgang til dumpet passord? Hva har den gjort? Og hva konsekvensen av at denne infeksjonen der? Snakker vi liksom manuelle operatører og bevis eller indikasjoner på at det folk inne og jobber mot og komplementerer det store nettverket? Det spørsmål som man på en måte kan svare på med IDR. Og tilbake til de utfordringene som nevnte I de første slidesa. Man øker rett og slett visibiliteten på endepunktene. Man ser mer, og også nettverk, men også langt mer andre typer artefakter, filskrivinger, registerendringer og så videre. Og fordeler med EDR blant annet at man omgår problemet ende-til-ende-kryptering. Da trafikk til syvende og sist må dekrypteres for å kunne nyttiggjøres, og det stort sett på endepunktet. TLS og HTTPS kommer til tankene da. Man ser rett på kilden av hendelser. Til syvende og sist jo nettverk kun en bærer for trafikk som går fra endepunkt til endepunkt. Og dermed så har man med der synlig langt nærmere kilden til aktivitet som potensielt mistenkelig og ondsinnet. Nevnte også VPN split tunneling I begynnelsen av slidesettet, og det jo heller ikke et problem da man ser igjen på trafikken på endepunktet, og da det irrelevant om det går rett ut på internett eller om det går via VPN. Det slett ikke et problem. EDR kan dessverre ikke magisk rette opp I sikkerhetstilstanden hjemme hos folk, men det kan legge til rette for en såkalt zero trust model, hvor man I utgangspunktet ikke stoler på det man ikke har direkte kontroll på I en sikkerhetsorganisasjon. EDR absolutt en stor brikke I en slik modell, bare for å nevne at det langt mer med zero trust model enn bare EDR, men det absolutt en ganske stor brikke og teknologi I å få til det. Bare for å nevne farten, at eksempel på det at organisasjonen I større grad nyttiggjør seg av sky. Man setter kanskje flere og flere tjenester ut I sky. O365 et veldig godt eksempel. Og man får et mindre og mindre standard definert perimeter. Og der gir da selvfølgelig mye mer mening I de scenariene hvor det kanskje vanskelig å plassere ut nettverkssensorer for å få den samme type dekningen ellers. Eller skjer EDR relativt lav friksjon på analyse, granskning og helsehåndtering. Terskelen for å iverksette analyse man kanskje tidligere droppet fordi det på en måte tok for lang tid og ble for ressurskrevende, har man I større grad muligheten til å gjøre nå. Og spørsmål som kjørte brukeren denne filen, har vi sett den I vårt miljø. Hvem det som tok takt med evil.com? Var det kanskje en analytiker som bommet litt på tastatur, eller var det liksom en reell situasjon, og dette spørsmål som kan besvares langt mer presist og kategorisk, og ikke minst raskt med EDR-verktøy. Og eventuelt ved sikkerhetsstørre og mer alvorlige sikkerhetstjenester vil eksisterende EDR-dekning betydelig kort ned på tiden det tar for å analysere hendelsesforløpet I en større hendelse. Og vi har klar erfaring, mnemonic har en klar erfaring på Og det stor forskjell på oppdrag hvor EDR allerede eksisterer I miljøet, kontra ikke. Det ganske stor forskjell på tiden det tar og muligheten for å mer sikkert fortelle noe om hva som har skjedd I løpet av hendelsen. Argus Endpoint Responder mnemonics tjeneste på toppen av EDR-produkter. Jeg skal snakke litt om liksom, hvilke fordeler det gir og hva det innebærer. Tjenesten kan deles I korte trekk, veldig grått trekk, opp I tre. 24-7-analyse og hendelsesverifikasjon. Det gjøres også korrelering på tvers av sikkerhetsporteføljen. Hvis dere allerede en Argus-kunde av oss, så hvis dere har nettverkssensorer fra oss og logganalyse, så vil dere selvfølgelig ikke analysere disse I hver sin boble, men det korreleres på tvers mot EDR og omvendt. Vi gjør drift av sentrale kompetenter I denne plattformen, når det relevant. Det jo ikke alltid at løsningen I seg selv trenger en
en drift, drift av plattform. Hvis det tilfellet, så kan man ikke gjøre det og ta oss av det tyngste løftet, slik at man kommer fort opp, opp med implementasjon og nyttiggjør seg av EDR. I tillegg så gjør vi også innholdsutvikling, granskning og threat hunting på ved hjelp av EDR-verktøyene. Vi bygger støtteverktøy, legger inn deteksjon og gjør overordnede sweeps på for eksempel indikatorer mottatt fra andre TI-partner eller certer. Det ble interessant. For en tid tilbake så gjorde mnemonic en gjennomgang av ulike EDR-produkter. Det ble definert opp en god del kriterier, og etter en runde eller to med vurderinger, så falt valget på disse tre teknologiene. FireEye Endpoint Security, tidligere kjent som FireEye HX. Microsoft Defender Advanced Threat Protection, tidligere kjent under navnet Windows Defender Advanced Threat Protection, forkortet til MDATP. Og VMware Carbon Black EDR, tidligere kjent som Carbon Black Response. Vi har valgt oss tre for å gi for hver av disse dekker sitt fokusområde på sin måte, og ikke alt passer alt, og derfor så ble valget på tre. Og mnemonic kan selvfølgelig hjelpe med å finne den riktige løsningen. Ta kontakt hvis det et spørsmål på det. Jeg går ikke dypt noe på hvordan, hva forskjellen I denne, dette webinaret. Så kan jeg trekke frem Windows sin løsning. Hvis man allerede for eksempel har det på plass med en E5-lisens, så veien spesielt kort for mnemonic å få det integrert inn I tjenesten vår. Man kan selvfølgelig kjøre raskere tidslinjer på implementasjon på de øvrige produktene, men spesielt MDATP, hvis dere har det fra før, så går det veldig fort for oss å integrere med det. Så skal jeg ta for dere måten analysen kan gjøres, eller flyten på analysen fra fra våre håndtering av våre analytikere og de ulike leddene for eskalering rundt analysen av alarmer. Man ser kanskje en rekke alarmer med varierende alvorlighet dukke opp fra EDR-løsningen. Ikke alt interessant å se på, ikke alt interessant å agere på. Og førstelinje SOC gjør da denne første kvalifiserende initielle analysen og har da trening I EDR-analyse. Saken ikke av kritisk art, og de håndterer det fint, og så varsles det til kunde hvis det relevant, eller så blir det håndtert som en falsk positiv. For alarmer som langt mer dypgående og mer kompleks, så eskaleres det til andre linje, tredje linje, eller på utenfor normal arbeidstid, telefon bakvakt. Dette mer erfarne analytikere som analyserer hendelsen, og har ofte langt mer tyngre analysebakgrunn, ofte med dybdekunnskap I forensics eller EDR-analyse. Varslingen går ut til kunde dersom det reelt, og eventuelt responstiltak iverksettes dersom det nødvendig for å begrense skadeomfang og for å klargjøre endepunkt for videre håndtering. I de tilfellene så blir også gjerne kunden kontaktet via telefon for å forsikre oss om at hendelsen håndtert og den blir tatt hånd om. Så vil jeg også bare til slutt oppsummere på denne sliden at dette ser relativt enkelt ut med de klart definerte roller, men det over 100 folk I sving for å fylle disse rollene I en 24-7-tjeneste. Og det nettopp denne tilgangen til kvalifisert analytiker 24-7 og bemanningen som gir ekstra verdi I Argus Endpoint Responder-tjenesten. Så kan vi ta for oss den eventuelt implementasjonsprosess. Mnemonic, for de som har vært med oss før og vært gjennom en implementasjonsprosess, kjenner til hvordan det fungerer. Og det gjelder ikke bare EDR, men for EDR så det selvfølgelig også det samme. Robust, velutprøvd implementasjonsprosess. Mnemonic tar seg av å holde prosjektet I gang og håndterer og passer på at det fremgang. Vi tar oss av koordineringen av det og passer på at det dras I land. Om det ikke allerede har vært valgt ut en EDR-løsning, eller hvis man usikker og ønsker mer informasjon, så kan mnemonic selvfølgelig bistå og rådgi I forhold til å differensiere mellom de ulike EDR-løsningene, styrke svakheter, samt dele våre erfaringer for analyse, bruk og opplæring og ja, I det hele tatt. Så ta kontakt hvis dere lurer på noe. Og implantasjonen laget og spisset slik at det skal være så lite ressurskrevende og tidskrevende fra kundens side. Mnemonic gjør de tingste løftene. Vi passer på at de tingene som dere trenger å ta stilling til, får dere
presentert for dere, og så tar vi og passer på at det blir installert, konfigurert, og følger også opp mot EDL-leverandøren, dersom det noen andre problemer som, eller spørsmål som måtte dukke opp. Rent sånn ansvarsmessig så har man tar en mnemonic hånd om installasjonen og driften av plattformen, som nevnt. Vi tar også integrasjonen mellom der plattformen, uavhengig om det en av de, altså så lenge det en av de tre, og Argus. I tillegg så kan vi også integrere det mot et CM, som kundetilgjengelig, dersom det støttet av leverandør selvfølgelig. Og vi stiller selvfølgelig med kompetansen og bemanningen av analytikere 24-7, sånn at alarmene faktisk blir sett på. Kunder trenger derfor kun å håndtere agenten. Du må jo selvfølgelig, et må det aktiveres, eller så må det installeres på, på de ulike endepunktene, og kommunikasjonen til EDR-plattformen. Så vil jeg til slutt bare avslutte med, liksom, hva det Argus Endpoint Response faktisk leder på EDR? 24-7-analyse, som kraftig nevnt, dag-natt, 365 dager I året, av kvalifisert, trente analytikere, både for tjenestens del, men også tilgjengeligheten av dem, det vil si hvis dere har ad hoc forespørsler, mindre, større art, så har dere selvfølgelig muligheten til å sende oss en sak, og så kan vi se på mulighetene for å engasjere en av våre analytikere til å virkelig grave oss ned. Det kan være ting som dere typisk hadde kanskje droppet og følge opp, fordi det blir for tungt og ressurskrevende å utføre forensics eller lignende, men terskelen da dermed lavere med EDR, og spesielt med tilgangen til kvalifiserte analytikere for å faktisk se på hendelsen. Som nevnt, drift av plattform. Man trenger som nevnt bare kun å tenke på agenten og kommunikasjonen mot EDR-plattformen. Da må man ikke ta seg av det løftet av å passe på at alt andre er velsmurt og fungerer korrekt. Og vi tar selvfølgelig løs av oss helsemonitorering på det. Tjenesten reduserer også distansen fra en alarm går til en hensynsituasjon I gang, spesielt med tanke på tiden analysen tar, men igjen også muligheten for å bistå I prosessen fra en alarm fyres av gårde til hensynsen full og ferdig håndtert. Når man har kapasiteter I alle ledd og en slik prosess, så det selvfølgelig bare å ta kontakt hvis det på en måte blir relevant og nytt å gjøre av det. Og det høy tjenesten av Argus Endpoint Respond øker verdien av EDR-løsningen dere måtte ha, øker nytteverdien, utløsningen av EDR-løsningen. EDR gir jo ganske mye verdi etter vår erfaring. Noe påkostet, men da det jo desto mer viktig at man passer på at det faktisk blir utnyttet fullt ut, noen faktisk ser på det, og at det brukes skikkelig slik at man får mest verdi ut av produkten man har gått I anskaffelse av. Og med det så takker jeg for tiden, og har ikke noe mer på slidesettet mitt. Skal vi se. Da det kanskje litt tid til spørsmål. Vi har 5 minutter igjen. Da kan det at de fleste spørsmålene besvart. Jeg kan ikke se at det har dukket opp noen spørsmål på siden, så da antar jeg at det kanskje I orden. Da endte jeg opp med å bli ferdig litt før tiden, men siden det ikke noen flere spørsmål, så velger jeg da å avslutte. Hvis det noen spørsmål, så fyr av en e-post eller ta kontakt med oss via de kanalene som dere har oss tilgjengelig. Jeg skal se her, dukket opp et spørsmål. Et spørsmål fra publikum. Noen spesielle utfordringer med utrulling av utrulling når workforce allerede remote, det vil si når folk allerede har tatt tilbud hjemmekontor. Det jo situasjonen slik her I dag, med hjemmekarantener og I det hele tatt. Utfordring. Her vil jeg påstå at hvis man har et system for utrulling av software, SSM eller lignende, så det meste allerede på plass. Nå spørs det hvilken teknologi man selvfølgelig går for. Windows for eksempel. Det jo latent noe som ligger I Windows 10-kjernen. Så det jo bare å aktivere med et lite skript, GPU og lignende kan også brukes. Men I bunn og grunn så må man fortsatt ha en form for styring ute på endpunktene, eller
Hvis brukermassen ikke for stor, så kan man distribuere ut en installasjonsfil og få brukeren til å installere det. Selve installasjonsprosessen for samtlige av disse EDR-løsningene ganske enkle. Det install, kjøre installer, neste, finish. Det nesten ikke noen ekstra opsjoner, fordi den det skal egentlig ikke være noe ekstra mimikmakk. Det liksom installere agenten. Konfigurasjonen ligger allerede på endpunktet når du deployer ut en installer, og den tar da kontakt så fort som mulig med EDR-plattformen og bootstrapper resten. Så installasjonsprosessen, både fra brukerperspektivet og forhåpentligvis også fra den som skal administrere det, relativt enkelt. Men igjen, det fordrer at man helst har noen systemer for å pushe ut software. Men igjen, man kan også gjøre manuelt hvis brukeren selv har tilgang til å installere ting på endepunktet, som en nødløsning. Håper det svarte på det du måtte lure på. Jeg ser ikke flere spørsmål. Men igjen, hvis det noen flere spørsmål dere lurer på, eller om du ønsker liksom mer dypgående presentasjoner av de ulike produktene og hvordan vi ser på dem og erfaringsdeling, så ta kontakt. Vi har folk som som kan dette her, og vi har presentasjoner, og vi i det hele tatt, ta kontakt, så kan vi se absolutt hva vi kan gjøre og hva vi kan dele med dere. Og 30 minutter selvfølgelig ikke så veldig lang tid, så det veldig mye detaljer som rett og slett ikke dekket. Så hvis dere har noe å lure på, ikke nødvendig å ta kontakt. Helt enkle spørsmål, spiller ingen rolle, ta kontakt, så skal vi svare. Det uforpliktende sådan. Ta kontakt, og vi skal svare så best vi kan. Det var det hele fra min side. Takk for at dere tok dere tid til webinaret, og håper dere i disse dager har det bra, og hvis det skulle være noe mer rundt og klare å sikre rundt spesielt disse hjemmekontorlagene. Takk for meg. Det var det fra meg.